Kenare, testopptak, nå to av flokken på Grand Prix spiller, men samtidig som jeg spiller. Ja. Vi prøver å gjøre det senere, da går vi videre. Jeg skal se om vi spiller. Nå kommer vi til den der hun skal bygge bilen. Vi kan bygge alt det. For det er jo som sagt, vi var ikke litt. Ja. Okay, da bygger vi, ja. Okay. Neste nivå av bygging av vinteren i håndte. Ferdig en av fem nivåer, eller to av fem nivåer i vår tomt av bygging. Fine. Får vi tilbake 1% spørsmål innen en tømming av vognene deler for 3 veier, ja. Og 2 og venstre framhjul. Kursuspring, strøm, fjellin,
neste scene. Han småfikser, ja. Det er ikke bare kameraføring og pene bilder han kan, nei. Nå skal han sannelig også hjelpe oss her i kontrollrommet, i Flåklypa-spillets film- og videosenter. Og jagger skal han holde tunga rett i munnen, og man skal få alt til å fungere riktig med all den avanserte teknikken som en Reodor har stappet inn i dette konsolet. Småfiks, er du klar? Kan du høre oss inni den der ørevarmera dine? Ikke dårlig. Vel, nå som du har klart helt eller delvis å bygge dette vidunderet av en rasebil, skal Småfiks med litt hjelp fra deg vise filmklipp fra avdukinga av Il Tempo Gigante. Har du også vært så flink og vinner ekstra poeng rundt om i spillet, kan du få flere levende spillere å studere. Til og med scener fra filmen som aldri er vist før. Hverken det mann eller mus. Vi begynner frontgrillen på Italiante. Høyre frontføring, ja. Klipp av vikinger inn på Italiante. Filmstudio. Kollapsstudio. Filmklipp. Ett filmklipp. Och så ett lydklipp. Fasol. Bilreise i Italiante. Thank you.
Helt selv på en gang til leder, det var kult. Siste runde, ja. Det er gigant, har vi nytt, og vi vant, vi er så gigant. Høyre fra dekket, det er gigant. Og den nye banen, miljøsbanen, det er spørst, det er gigant. Følgen. Høste scenen.